系啊系啊。Yeah, the boy can play.
Moreno Hanım. Şimdi duygu koydum. Han var ikke i teten i hele dag, sa han, men han var i hvert fall i tet-trioen i hele dag. Det er jeg helt sikker på. I teten veldig lenge i løpet i dag, og hadde et forsprang av underveis. Han ble nummer to, han kom ifra Feios idrettslag, og han heter Leif Bjørn Grindedal. Det var Leif Bjørn som jeg hadde som favoritt, og det var ikke mange sekunder her, men det var en kar som var bedre enn disse to. Han kom fra Varegg, han brukte 35-23. Han heter Arild Ehn. Slik at vinneren får 2000 kroner, nummer to får 1000, og tredjemann får 500 kroner i premie. Og en skikkelig applaus til Arild, til Leif Bjørn og til Lars-Erik. Ja, vi har litt tekst her, ja. Dess brattere det er, dess fortere springer jeg. Førsteplass, vi har sett det opp 2011. Han kommer igjen neste år. Jeg gjør alle tre for øvrig. Takk skal dere ha, karer. Nå må dere gå ned. Fordi at nå skal vi ha jentene. Og vi har en topp tre på jentesiden. Og det starter med en dame som vi i hvert fall må kunne kalle senior. Jeg skal ikke si alderen, men jeg kan si at det er en godt voksen dame. Hun kommer fra Lærdal idrettslag. Hun heter Anna Margrethe Trove. Ja, Anna Margrethe, hun brukte 45-32, og hun fikk en sjekk på 500 kroner på tredjeplassen. Så har vi en nummer to, som brukte 44-23. Hun kommer fra Osterøy. Hun heter Elise Vikne! Ja, det var andreplassen. Og så skal vi til dagens vinner. Og ikke bare dagens vinner, men hun har jo sett rekord i dagens løp på jentesiden. Hun brukte 41-04, nei 41-40 omforladdes. Hun slo den gamle rekorden med 4 sekunder. Jenta kommer fra BFH Fana, og det er selvfølgelig Therese Sjursen! Therese, hun får de 2000 for førsteplassen, og så får hun 2000 for rekorden. Og så kommer hun igjen neste år og tar rekorden igjen. Å ja. Ny applaus for Anna Margrethe, for Elise og for Therese. Brett og bært og rock og mazuka. Her er det land som spær. Nå mangler bare du. Da blir det fredagskveld til mandag klokka 7.
jakka di få henge i fred. Og vask deg rein og god, ta fin skoa på. Ler sinn og skam og snu, le dansefoten gå. Med vaskebrett og bær og rock og mazurka. Her det dans og spill du. Nå mangler bare du. Da blir det fræ og spill. Selv mannen du kan skjøre.